Ryfylke Puls blir presentert i samarbeid med Ryfylkefondet og Rogaland fylkeskommune. Det er verdensklasse i Hjelmeland. For her finner du Verås største gjerstol. Den beste sideren i Verå. Og sjekk her da. Den første hydrogenferja i Verå. Og bortimot verdens beste røykelaks. Og helt sikkert de mest morsomme ungdommene i Verå. Det stemmer. Og du ser på Verås beste Ryfylkepuls fra Hjelmeland. Vi er på Hjelmeland, i Hjelmeland. Med kommunesenteret Hjelmelandsvågen på historisk grunn mellom spinneri, gjerstolfabrikker, kirke og lensmannsgard. Og knutepunktet Hjelmeland er langt mer enn et stopp for den som skal krysse Jøsenfjorden med ferja langs Riksveg 13. Jordbrukskommunen Hjelmeland, og først og fremst frukt- og laksehovedstaden i Ryfylke. Velkommen til Hjelmeland, naturligvis. Ja, det er nettopp det som er slagordet. Hjelmeland, naturligvis. Og nå håper jeg at du synes det både er naturlig og spennende å få med deg dagens utgave av Ryfylke Puls. Denne sendingen som Ryfylkealliansen står bak. Enten du ser den på Facebook, YouTube, ryfylke.no eller på TV Vest på TV-TV. Og vi skal rundt omkring i Hjelmeland i dag. Og la oss bare først som sist bli kjent med nettopp Hjelmeland kommune. Velkommen til Hjelmeland. Jeg heter Anita, og jeg bare elsker denne plassen her. Her kan du dra høyt til fjells, eller nede i strandkanten. Jeg gifta meg til Hjelmeland, og jeg kommer aldri til å forlate denne kommunen her. Her er det vilt vakkert og vått. Sjekk den fossen da. Rykanfossen. Tipper du ikke visste om den. Det blomstrer i frukthagene i Hjelmeland. Renere og friskere får du det ikke. For her har vi de beste råvarene. Laksen, frukta, grønnsakene og utsikten. Og her starter turen til Skomakernibba. Noe av det mest spektakulære vi har å by på her i Hjelmeland. 700 meter rett ned i Jøsenfjorden. Det var en gang. Nei, det er en eventyrskog i Årdal. Magisk. Og nå er vi i Årdal gamle kirke fra sein middelalder. Eller kanskje du vil prøve fiskelykka i Årdalselva? Eller frister det med nok en topptur til Fistersenderen på Leivåsen. Her kan du se hele Ryfylke. Kom til Hjelmeland, opplev Ryfylke. Det er en stor kommune i geografi, den nest største i Rogaland, Hjelmeland. Og i dag så farter vi rundt i og en del på Hjelmeland. Hjelmeland som har navnet sitt fra, du ser fjellet, Hjelmen. Og det er da grunnlaget for nettopp Hjelmeland. Og det har helt sikkert vært noen artige revyer, innslag og så videre opp gjennom året her om Hjelmen. Nå må vi i hvert fall inn til ungdommene, for de elsker å stå på scenen. God morgen, sier kanskje jeg. Har du så godt? Fantastisk. Sier du å skylde alt som ikke er flott? Jeg skulle ønske jeg kunne ta bussen til skolen, snakke med andre folk, ansikt til ansikt, ikke bare på en skjerm, smile til læreren. Få kjeft av læreren, ansikt til ansikt, ikke bare på en skjerm. Du, Jon Atle, vil du ha kjeft av læreren? Nei. Hva vi så nå for noe? Nå så vi en liten del av et stykke som heter Virusåret,
lagt av Morten og noen til som jeg ikke husker navn på. Ok, og Morten Hetland, det han heter, det er han som er instruktøren deres, ikke sant? Ja. Ja, Jim, hva er din rolle her? Jeg er den som elev som har sånne hjemmeskolen og sånn. Ok. Så blir lei av å være hjemme og vil møte de andre. Og det ble du også i fjor? Mm, tenkte vi det. Du, her borte Peder og Anna, de er også med i ungdomsteateret til Hjelmeland Teater. Peder, ja. Hva synes du er så kjekt å være på scenen? Ja, det første jeg tenkte jo var jo oppmerksomhet. Men det er kanskje ikke det rette å si på fjernsyn eller hva man er for noe. Men det er jo kjekt å lære noe og faktisk få se frukter av det du planter på en måte. At du er med å lage dette, du er med å styre dette, du er med å skape noe så du kan være stolt av å vise frem til andre. Okay, så, det er veldig kjekt. Så dere er med å skrive stykkene selv også her? Altså? Nei, men med å lage de. Ja, ok. Anna, han sa oppmerksomhet, er det egentlig det han er med for? Nei, jeg tror ikke det er bare det. Det er jo liksom... Ja. For jeg synes det er veldig kjekt å liksom... Prøve å liksom... Du kan være to forskjellige personer, ja. Eller flere. Og jeg føler meg veldig trygg på scenen med de folkene her. For jeg vet at de alltid kan hjelpe meg hvis jeg gjør noe feil. Liker du å gå inn i roller? Ja. Ja. Hva type roller legger du best da? Jeg er veldig glad i å være i litt sånn... Kanskje det dramatiske roller. Litt dramatisk? Ok, du da, Peder. Ja, det er vel samme her at det er de litt sånn, ikke de som er sånn helt sånn vanlige mennesker, men de som er litt sånn ut forbi det vanlige, er ganske kjekt. Ok. For eksempel i fjor, da spilte jeg en som begikk mord fordi at han ville redde en skofabrikk. Dette hadde hørt veldig absurd ut. Det var et absurd stykke, men det var veldig kjekt. Ja. Det er sånne roller like jeg. Ja. Men du, hvorfor har det blitt så bra teatermiljø og ungdomsteatermiljø på og i Hjelmeland? Nei, det er vel det at alle kan være seg selv. Det er ingen som dømmer deg for hvis du gjør noe feil eller noe sånn. Og vi har jo kjekke leger, kjekke folk som vil lære oss ting. Ja, nå pekte hun på han som lærer, han heter Morten Hetland. Ja. Han som hadde skrevet stykket som de nevnte. Så det betyr at, som du forstår, det er altså på og i Hjelmeland en av flinkeste å være seg selv. Var det sånn det var? Ja. Ja. Sier jeg. Sier du? Ja, ja. Det var litt sånn mod i blikket. Nå ble jeg litt redd her nå. Jeg tror resten vi tar turen og krysser fjorden, det er sikkert. Og nå skal vi ombord i det som er den første hydrogenferien i Vero, og som går fra Hjelmeland og til Nesvik og Ombo. Og Hjelmeland og Nesvik og Hjelmeland og Nesvik. Og nå er vi på vei ned i det aller helligaste. Nå er vi i maskinrommet. Skal det være så stille? Ja. Du verden. Dette skal egentlig bare stå til pynt. Så dette er generatorer som ikke skal brukes? Stemmer det. Ja. Men Øyvind, nå må du forklare. Ja. Vi er i verdens første hydrogenferie. Ja. Men det er ikke hydrogen her enda? Nei, ikke helt enda. Men det nærmer seg. På nyåret? Ja, til våren, vil jeg anta. Men hva blir greia? Hva er det som grumper den hydrogenen? Nei, vi får jo være med på det grønne skiftet i aller høyeste grad, ikke sant? Og være med på denne her teknologiske reisen som vi jo har vært. Ja. Så det er jo veldig kjekt å få bidra. Men hva som skjer da? Skal du lade her? Hva er greia? Nei, altså... Nå skal jeg bare ta en alarm. Nå ble jeg litt engstelig her, Gator. Ja. Var det noe galt jeg gjorde, eller? Ja, det var faktisk det, for dere lukter ikke igjen døra, og da går alarm. Ok, det var min feil. Beklager. Jo da. Nei, altså, vi skal jo installere noe som heter brenselceller. Og de skal med hjelp av hydrogen produsere strøm som vi putter inn på batteriene. Ja. Men her har vi det ene batterirommet, ett av to batterirom ombord. Og her har vi batterier tilsvarende ca. la oss si 6 Teslaer i hver ende. Så til sammen så har vi batterikapasitet tilsvarende 12 Teslaer ombord. Ok, så det er strøm, altså hydrogenet produserer strøm, det er det som er grunnen av greia? Yes. Ja. Og da er det så rent som det kan bli da?
Ja, da er det avfallsstoffet, det er vatten, rent vatten. Ja. Og da skal du bare gå her og kose deg i maskinrommet og trenger ikke ha på øreklokkene for alt bare sviler lydløst? I groen så trenger vi ikke hørselvern, nei. Men det er jo mye forskjellig utstyr som skal vedlikeholdes for det om det er hydrogen vi går på. Men betyr det at når ferje kommer inn til Nesvik eller Hjelmeland, så lades det da, eller hva? Ja, altså denne ferja her er jo som et kinderegg, vil jeg si. For den har tre energikilder. Vi har lading fra land, og vi har hydrogen, og så kan vi kjøre den på biodiesel. Ja. Så vi kan, altså i forhold til den andre ferja som går her, så er det at vi lader bare halvparten av gangene, på grunn av at hydrogenet tar seg av ca. 50% av energibehovet. Så fra neste år, da er det så rent at du mest kan, må ikke drikke det så? Nei, jeg ville ikke gjort det, men det, i teorien, ja. Ja. Det, er han sjefen på toppen, er han fornøyd? Ja, det tror jeg. Vi må høre med han. Det er ikke hver dag jeg får sitte i en så god stol. Gunstein, det er nesten til sovne i dette her. Ja, det kan hende det. Men det kan vi ikke gjøre, vet du. Nei, det går ikke. Men klapper til kai på Nesvik nå, nye kai-elementer og sånn. Er det vanskeligere eller ligger det greit som før? Nei, det er samme hva kai det. Ja. Vi kommer oss til kai uansett. Det er det viktigste det. Du, jeg bare lurer på det. Nå har han krysset denne fjorden i mange år. Før var det jo litt lengre enn i Øsenfjorden mellom Vindsvik og Tytlandsvik. Hvor lenge fører du ferie her, før du kommer under sjøstunnel? Nei, det kommer da ikke. Når det kommer sikkert i bru en gang, ja. Det kan hende. Ok. Ja. Og den er velkommen, den i mine øyne. Det er ikke noe problem det. Jeg tenker det at det er ingen som har lyst til å stå og vente på noe i dag. Men det er vi i 2021, og jeg tenker jo det at når folk kan flytte på seg uten å være avhengig av noe som du må stå og vente på, så tenker jeg det at det er jo det som er fremtiden. Det er ikke noe tvil om noe annet. Ok, men inntil videre så er hydrogen fremtiden? Det kan godt hende til det, men jeg tenker at hydrogen har vel en bedre fremtid på en lange strekning. Okay. Men det er jo klart at det er en smarte plass å begynne med, sånn som her, at den korte strekning går en kan få hjelp av lading fra land og i krise, med en dårlig bedre greier, så har du muligheter til dieseldrift. Men nå må i hvert fall vi i land, for vi skal ha noen gode smaker her rett her borte. Ha litt laks og sånn. Vi må ha litt laks. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Det er godt. Det er meningen om. Ja. Da har vi kommet i land og kommet til laksens mekka, eller skal vi si røykelaksens paradis. Og for å si det sånn, dette her blir det bare mer og mer av nå frem mot jul. Mikael, er du lei av røykelaks på den tiden av året? Nei, ikke nå. Frem til og med desember. Men når januar kommer, da er ikke jeg røykelaks, på grunn av da lukter jeg og kona til og med lukter røykelaks. Så akkurat i januar, da er det slutt. Men ellers så er vi fornøyd nå at nå er det masse nye kunder som kommer, og det er kjempebra, ja. Egentlig, frem. Og Maren, du har vært så heldig eller uheldig å vokse opp i dette her. Ja. Ja. Hva tenker du om denne tiden som du er i nå? Nei, det er travelt og kjekt. Ja, hva synes du er kjekt da? Nei, det er jo gøy å selge mye. Så ja. Ja, for det er du som er selger, altså det er dotteren som må selge. Ja, det har vel blitt det. Ja, men du da, du er jo selger da. Jeg får slutte med de gamle tryner nå, altså. Så får noen ungdommer inn som ser noenlunde ut, sant? Altså, det er jo viktig, sant? Trynet selger jo litt, grann, jo. Okay. Men her inne da, Maren, hva er det som skjer her inne? Her inne så salter vi, ja. Og tørker, og spiler av, og så røyker man jo inni der. Inni den ungen her? Ja. Som jeg ikke skal åpne her nå? Ja, den tror jeg ikke vi må åpne, nei. Ja, vi kan sikkert åpne den litt. Ja, men bli enige, så kan vi åpne den. Ja, ja, vi kan åpne den. Eller må du åpne den? Får du litt røyk, du tåler jo litt røyk. Ja, vi tåler klart, vi tåler røyk. Ja, det er greit, jeg må jo tåle den litt. Så her... Det her er han jo da klar. Ja. Det er den som står inne der. Okay. Den står jo da i 10-12 timer og godgjører seg og røyker her da. Med einer og bøk. Ja. Tradisjonsrike blanding. Ja, men hvordan har det egentlig vært at det har blitt
vokser opp og inn I det som de har holdt på med I over 20 år? Nei, det jo på en måte det vanlige, alt det på seg. Jeg vant med det siden jeg var kjempeliten, så ja. Ja, men tenkte du tidlig at jeg skal være med og jobbe med mor og far? Nei, det går jeg absolutt ikke. Men etter hvert så har det jo gått seg til, og det går jo veldig fint. Ja. Det jo mamma som sjefen, egentlig. Ok, det mor som sjefen, ja. Så derfor går det veldig fint. Ja, ok, så roer han litt, ja. Jeg tror, vet du hva, da vil jeg gå og snakke med mamma, jeg. Ja, som altså sjefen. Det bare en som later som han der, da. Her mamma, Astrid. Her Astrid. Jeg har fått beskjed fra Maren at det du som sjefen. Jeg som sjefen, ja. Ja, ok. Hva du holder på med nå? Nå pakker jeg ut til en kunde og setter spesialgrossisten. Som da vi tar etiketter på her. Varmere klaks. Og så pakker vi den I esker, og så kommer det en og henter det nå I ettermiddag. Ok. Du glad I røykelaks? Ja. Stort sett, ja. Det det, ja. Altså, mannen din sier at du og han lukter røykelaks. Ja, når vi nærmer oss I desember jeg ikke så glad I røykelaks. Ja, ja. Mm. Foretrekker jeg ellers I året. Mm. Men jeg liker godt røykelaks. Det en bestilling her nå. Ja, du må ta den. Ja. Ja, ja. Men Maren, borte på bandet her, vi må jo... Ja. Ja. Det forresten du som skal bli sjefen? Ja, det jo det. Det det? Ja. Oh, ja, så du skal ta over? Ja. Får du lov å ta over? Ja, det går greit det. Ja. Jeg skal bare bakke ut, men jeg har litt problemer med å bakke ut, men det ikke så lenge til. Okay. Hvordan det nå I forhold til tidligere? Det samme trøkk hele veien, eller hvordan det? Det har jo, tenker du, I forhold til covid. Ja. Ja, det var jo rolig I begynnelsen av året, og alt stengte ned igjen. Men så har det tatt seg opp nå veldig da. Så det omtrent samme trøkke. Som du hadde før? Før, ja. I hvert fall nå I denne sesongen, og ja, ja. Ser sånn ut. Det en del tonn med laks som skal ut, ja. Og da snakker vi ikke bare Norge, men hva land snakker vi om? Vi snakker om Schweiz, Luxemburg, Østerrike, Frankrike, Tyskland. Det de som vi selger mest til da. Ifra Vesle Hjelmeland? Ja, fra Vesle Hjelmeland. Ja. Hvor lenge går det før hun blir sjefen? Tja, kanskje om 2 år, kanskje. Såpass. Du klar om 2 år? Ja, ja. Klart det. Ja. Han der brumlebassen borte, men bare spør han da. Du klar til å overgi dette til dotter om 2 år? Jeg må bare sette deg I gang, men du trenger så mye hjelp. Da må du hjelpe henne, vet du, hele veien. Men det går seg til. Det går seg til. Ja, ja, ja. Men for at den laksen skal bli så god og så død som han så må jo noe summe rundt forbi. Og nå skal vi til det som bortimot en liten verdenssensasjon, her I Hjelmeland. Hvor stor den fisken her? Nei, den vel rundt sånn 500-600 gram. Så da skal den være her litt lenger? Ja. Ja. Mm. Men Eli Birgitte, nå vi inne I et rasanlegg. Ras. Hva det for noe? Det heter jo så fint som Recirculating Aquaculture System. Ja. Så det vil jo si at det vannet vi ser her nå, det gjenbrukes. Sånn at vi gjenbruker ca. 98-99% av vannet. Ja, ja. Men vi I Tytlandsvik, I Hjelmeland, men et oppdrettsanlegg skal jo være ut på sjøen. På sjø, ja. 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 Dette jo det som heter post-smolt-avdeling. Ja. Sånn at vi forlenger den landfasen. Og det gjør da at vi kan levere kilo smolt til sjø, ja. I stedet for tidligere som var rundt 100 gram. Ja, så dere har fisken lenger på land før den havner I sjøen. Ja. Og det det litt bra med, forstår jeg. Ja, for hvis vi har klart å levere kilo smolt, ja. Så betyr det at vi kutter ned tida på sjø. Den sier ca. 10 måneder ja. Kan du produsere en slakteklar fisk. Og da har du, ja, du har lettere for å regulere katten du setter ut. Du har kortere tid, du får kanskje mindre lusepåslag, mindre sykdom. Du har litt bedre kontroll på den prosessen der da. Så det dauer mindre fisk, det blir mindre lus på fisken, og det blir bedre på miljøet, det du sier? Ja. Ja, det det vi håper på, ja. Men det må jo koste, synes jeg, mye å bygge på land. Svære, halve, sånn dette her. Ja, det koster jo. Ja. Men, ja, det lønner seg jo. Nå smilte du akkurat til den lønne seg. Ja. Men det har jo litt med at du får så store fordeler på sjø. Ja. Så du tjener det på en måte litt inn igjen. Ja. Så greia her nå, for oss vanlige folk, her kommer da liten fisk inn, som smolt, 100 gram. Ja. Og så I stedet for at den skal rett ut I sjøen, så den frem til 1 kilo, ja. Og blir bare 10 måneder ute I sjøen. Og det bra. Ja.
Men er dette framtiden da? Ja, jeg tror egentlig det. I hvert fall sånn som det ser ut nå, med tanke på den problematikken vi har med lus og de utfordringene på sjøen, så er det absolutt, ja. Så er det beste anlegg i verden, dette rasanlegget her nå da? Nei, men vi gjør det ganske bra i Norge, så på landsbasis. Det er ikke så mange som har på den dimensjonen her når du snakker om rene postmåltanlegg. Nei, for nå er det tre store heller, ja. Og det skal bli enda mer. Ja. Ja. Det og det måtte en finnmerking til for at dette skulle drives godt, ikke sant? Er det ikke det? Nei, det tror jeg nok ikke, men jeg tror de hadde fått det til uten meg også. Men det er absolutt veldig spennende å få vært med i det, det er det. Men du er fra Lebesby, helt nord i landet. Hvorfor hamner du i Hjelmeland? Det er på grunn av jobb. Ja. Jeg studerte på Fiskerihøgskolen i Tromsø, og så var jeg ute i markedet og så etter spennende, relevante jobber. Ja. Så dukket denne opp. Midt i koronapandemien, så det var ikke så veldig mye annet akkurat da. Så da endte det, litt tilfeldig, men da endte det opp her. Og det har du ikke angret på? Nei. Nei. Det ikke. Så Eli Birgitte, om noen år, når folk skal se tilbake på hva var mest miljøvennlig, minst lus, minst dødelighet, så blir det sett opp en statue av deg over hvor bra dette her ble. Nei, det håper jeg ikke. Jeg har ikke så veldig lyst til deg. Båter, sjøen, havet, altså fisken har hatt utrolig mye å si, og har utrolig mye å si for Hjelmeland-samfunnet. Og det blir mange godbiter videre i denne Ryfylke-puls-sendingen. Blant annet så skal du få møte årets vinner av Pilt-Ola-prisen, den gjeve Ryfylke-prisen. Men aller først så trenger vi noen spennende ord fra våre annonsører. Jeg går første år i YSK, og jobber på Eramet Norway i Sauda. Her på smelteverket så lager vi ferromangan, som etterpå blir tilsatt i stål for å gjøre det mer slitesterkt. Jeg valgte YSK fordi planen min er å studere videre, men studiespesialiserende virket ikke så interessant for meg, for jeg var litt skolelei. Det er jo mange fordeler med YSK. Blant annet så får du jo studiekompetanse i tillegg til fagbrev. Du får jo også lønn, og det er veldig greit. Det er også veldig gøy å jobbe, synes jeg. YSK er fordi jeg vil ta videre utdanning, men kanskje er litt skolelei og vil ha litt nye erfaringer og gjøre noe litt nytt. Jeg er tilbake, og jeg har forflyttet meg, tappet meg finskjorter, for jeg er på Hjelmeland Samfunnshus. For her er det konferanse, Arena Ryfylke. Masse folk, over 100 personer fra Ryfylke og Stavanger og omegn, som snakker om verdiskaping, om kraft, om ras og litt forskjellig. Men du, jeg håper du bruker hashtag Ryfylkepuls. Det er det mange som har gjort, og sendt inn disse bildene her blant annet.
Vi altså på Hjelmeland Samfunnshus, Arena Ryfylke, en næringskonferanse. Og der henter vi jo alltid en bergenser inn, for det de som kan snakke. Ikke sånn. Hege Tov Karlsen, du konsernsjef i Eika-gruppen. Med andre ord, du styrer med penger. Stemmer. Ja, ja. En av de som mektigast i Norge. Du. Jeg forstår for din regning. Ja, men her har du hatt et innlegg. Snakk om verdiskaping, lederskap. Og så snakk om tydelig lederskap, viktig, god kommunikasjon. Hva inntrykk har du av Ryfylke? Du helt imponert. Først og fremst med den underjordiske tunnelen som kom nå. Det samler jo hele Ryfylke. Det store hjørnesteinsbedrifter i området. Men kanskje det som ligger vårt hjerte nærmest er jo de små og mellomstore bedriftene. Og de klarer seg godt gjennom etter pandemien også. Så jeg må si, jeg synes det skjer veldig mye spennende næringsutvikling i Ryfylke som gir god grobunn for vekst også. Ja, men du sier 90% av bedriftene i Norge er jo små og mellomstore. Under 10 ansatte. Mm. Det, altså Ryfylke er ikke noe unntak. Føler du at vi klamrer oss fast her inne i disse fjordene, eller hva vil du si, hvordan er verdiskapingen her? Nei, jeg må si det stikk motsatt heller, for dette verdiskapningen skjer jo i hele landet, og det politikerne er enige om, at vi skal bo og leve og skape i det hele landet, langstrakte landet vårt, og derfor er det spennende å se at det er små, nye og etablerte bedrifter som faktisk fortsetter med den gode jobben de har gjort. De endrer seg etter pandemien og er med på å skape verdi for hele regionen som dere er en del av. Hvordan skal Ryfylke trekke til seg nye folk, nye bedrifter? Jo mer man klarer å skape nye ideer, utvikle seg, endre seg, grønt utvikling, bærekraft er viktig, se hva dere gjør på kraftsiden, så tror jeg her er masse muligheter til å kunne møte den fremtiden som vi er på vei inn i. Du er glad i gründere. Det er jeg. Ja. Jeg synes det er spennende. Da må jeg bare spørre. Har du hørt om Pilt-Ole? Det har jeg ikke. Nei, det burde jeg ha. Nei, ja, ja. Han var en kjendis for 200 år siden. Han levde i Lysefjorden. Da snakker vi om Ole Olsen Sangesand. Han var en entreprenør. En som sette i gang nye bedrifter, og så gikk han på trynet, og så gikk det bra igjen. Og så har det blitt en stor pris i Ryfylke. For femte år på rad, så deler han ut denne gjeve Pilt-Ole-prisen. Og nå skal du få møte hun som årets vinner. Vær med fine ferger, sjekke beskjedninger og synes det er god mat. Og så var det et godt utvalg i kaker, veldig bra utvalg i kaker. Hadde en nydelig club sandwich og god cappuccino. Jeg ønsker å skape noen gode opplevelser, både som smaker godt, noen gode kaker som kunden kan ta med seg hjem eller spise her hos oss. Og skape noen gode opplevelser i sentrum. Gunvor Fiskå fra Fiskå i Ryfylke fant tidlig mat og måltidsglede. Her hjemme på kjøkkenet til mor og far, her bakte jeg mine første boller, og da var jeg gammel, ikke gammel. Så bakte jeg boller, og jeg stekte de i ovnen, og så pakte jeg de, og så selgte jeg de til bestemor min og tanten min, som bor rett der ute. Ja, selvsagt ble det baker- og konditorutdanning. Og som temmelig fersk i gamet fikk Gunvor sjansen til å drive selv. Overtok et bakeri og kafé på Jørpeland. Jeg går i banken. Dette er noe jeg vil. Banken sier nei. Foreldrene mine er skeptiske. Men jeg vil det så mye at til slutt så klarer jeg å overbevise far om han skal stille som kausjonist. Så får jeg lån allikevel. Siden den gang har Gunvor aldri sett seg tilbake, og har drevet Ryfylke bakeri og konditori i 27 år. To kaféer og ett bakeri. Men blant boller og brød, napoleonskake og påsmurt, har det viktigste trass alt vært. Det som har vært givende for meg er det arbeidet som jeg har hatt med ungdommer. Ungdommer som har kanskje falt litt utenfor med skole, så har de kommet her og hatt en praksisplass. Og så har de fungert superbra jobb for det om at de ikke har passet inn på skolen. Og så har vi kunnet gitt dem en ny mulighet. Nei, jeg har vel et problem bare nå. Skulke og sånne ting skulle være ikke noe for meg. Og ja, jeg likte ikke de, og de likte ikke meg. Så ja, så begynte jeg å jobbe hos Gunvor da. To dager i vek og tre dager på skole. Og det gjorde jeg ut ungdomsskolen. Ja, nå er jeg nå kommet tilbake igjen og er butikksjef på Tau. På Tau, ja. Midt i pandemiutbrott og full stans investerte Gunvor Fiskå og hennes kolleger i ny kafé i stilige lokaler på Tau.
Ja, det vi førte først noen våkenetter. Men det har vært helt vanvittig bra. Det veldig fra dag 1. Folk, kundene kom, de støtte opp om oss, og det har vært veldig, veldig bra med tau til og med i pandemi. For pågangsmot og satsing får nå Gunvor Fisker pris. Den gjeve Pilt-Ola-prisen, som går til personer som har bidratt til positiv utvikling i og for Ryfylke, som setter spor og som tenker nytt. Ole Olsen Sangesand, eller Pilt-Ola om du vil, var som Gunvor en uredd gründer. Og selv om det er 200 år siden han levde, er Pilt-Ola til inspirasjon for de som satser i dag. Pilt-Ola for meg, det er en fyr som aldri ga opp. Han jobbet på det han trodde på, og han, der var det virkelig all in. Det neste som jeg håper, og det er noe som jeg tror på, det er da satser vi stort på Jørpeland igjen. Vi er altså på Arena Ryfylke, en årlig storsamling som nå Ryfylke-alliansen, Ryfylke IKS og Næringsforeningen i Stavanger-regionen arrangerer. To av deltakerne, to av de over 100 stykk, står her. Svein driver Saudefallene. Ja, hallo. Ja, styr med penger og med kraft. Ja, begge deler. Penger og kraft og strøm. Sonja styrer Rosehagen, kafé på Jørpeland. Skulle trunge litt penger fra Saudefallene da? Ja, kanskje det. Hvem vet? Kanskje vi blir kjent i løpet av dagen. Ja, blir kjent i løpet av dagen. Hvorfor er du med på Arena Ryfylke? Fordi at her treffes hele næringslivet for Ryfylke. Og her er mye potensielle kunder, vet du, til Villa Rosehagen. Og det er spennende å se hva er det som, hvem er det som lykkes, og hvorfor lykkes man, og hva er fremtiden? Hva kommer? Hvorfor melder Svein Ilstad på seg på? Nei, det er jo litt det samme for å treffe Sonja. Hun har jeg aldri truffet før, nei. Så det er jo gøy. Og så få litt vite hva som skjer i Ryfylke, både store og små ting. Det som er kult her er at du har både representanter fra veldig små bedrifter, og du har store bedrifter. Så du har veldig sånn fin mix, og det er jo det som er i Ryfylke. Akkurat nå er det pause. Er det egentlig pausen som er viktigast? Ja, begge deler. Jeg synes jo det er interessant å følge med på foredrag og det også. Så begge deler. Det er et bra program, men jeg må jo si at hvis jeg må velge mellom de, så velger jeg de sosiale pausene. Da. Hvordan er det med Sonja? Ja, absolutt. Klart det. Vi liker jo å snakke med folk. Ja. Men Sonja, nå er det en lang dag da. En begynner klokka 10 på formiddagen og ferdig 8:30 om kvelden. Blir det litt heftig? Ja, det er helt normalt faktisk. Jeg begynner tidlig og jeg synes det er sent. Ja, så dette er en annerledes dag, hvor jeg i hvert fall har tenkt å ta med meg mye med meg videre. Jeg tenker å ta mye ut av denne dagen. Svein, du styrer med kraftpriser av den slags. Kommer folk til deg og sier, nei, nå må du skru ned prisen her. Nei, vi har ikke så veldig mye diskusjon om det. Jeg prøver liksom å forklare hvordan mekanismen er da, at det er tilsiktsavhengig, og det er mye som henger sammen, og det er CO2 i Europa, da er det alt mulig, så det er en kompleks problemstilling der, men jeg synes det går greit, folk takler det fint, og stort sett så er det forståelse. Men jeg rekker med både Sonja og Svein gleder seg til førjulstemning både på Jørpeland og Sauda? Selvfølgelig. Ja. Vi går inn i den gode, varme tiden nå, så det, om strømprisene er høy, så tenker jeg at vi kommer over det også. Ja. Og så er det jo veldig koselig å fyre med ved, da, så det gir jo en ekstra julestemning det også. Det er sånn de er. Og vet du hva? Det skjer ting i Ryfylke frem mot jul, og vi skal ikke minst nå se hva som skjer i Suldal og Sauda. Velkommen til jul i Sauda! I Sauda har vi kjekke butikker, vi har koselige kaféer og restauranter, og vi har gode overnattingsmuligheter. Ta gjerne turen til sentrum. Fra 16. desember har butikkene ut ved åpningstid i sentrum. Da har du god grunn til å handle etter arbeidstid. Og ikke for å glemme søndagsåpen. Det skal vi ha siste søndagen før jul. Det er litt lurt å få med seg. Snø! Og når du er sliten etter all juleshoppingen i sentrum, så kan du ta deg et velfortjent bad i Saudas flotteste utebasseng. Snøfritt! Første søndag i advent blir det julegateåpning med tenning av julegran. Light! Det blir fakkeltog, det blir allsang, og kanskje kommer nissen. Og her på Folkets Hus, her byr vi på Thomas Helser, Halvdan Syversen, Saudasvagerne, Sauda Musikkorps og Kulturskolen sin julekonsert. Hei og velkommen til hyggelig adventstid i Suldal. Her skjer det mye rart i førjulstiden. Vi har pepperkakelandsby, vi har Winter Wonderland utenfor Kulturhuset, du kan svømme i svømmebassenget med nisselue og så lyst. All verdens gøy som skjer her.
Så kan du overnatte i kjekke hytter på Mo Laksegard og komme med bedriften din og fære julebord. Fikk jo ikke denne her på, da. Her kan vi garantere deg julestemning, og vi serverer vår julemeny fra 17. november. Hjertelig velkommen til Energihotellet. Vi har lokal mat og drikke, fantastisk utsikt, arkitektur og design, og ikke minst varme for en gulvfest. Og den 27. november, da er vi kommet en lørdag her i Hjelmelandsvågen. Da blir det stort julemarked med lokale produkter, både av mat og annet snadder. Julegrantenning, juleverkstad, pepperkaker, juletre, julefortelling. Ja, for å si sånn, bare kom til Hjelmelandsvågen 27. november. Nå tror jeg må gå og sette meg. Det her, det er altså den største gjerstolen i verden. Og er det noe Hjelmeland er kjent for, så er det gjerstoler. Så i 1898 så har han holdt på med produksjon av disse. Det er litt rart. Vi er jo Ryfylke. Gjerstol. Men det er visst navnet fordi at i starten så kom første sivet kom da ifra Jæren til Ryfylke. På det meste så var det 10 produsenter av gjerstol her i Hjelmeland. Nå er det 2 fabrikker igjen. Og Hjelmeland kommune har fortsatt kommunevåpenet med sånt flettverk. Så gjerstolen, det er virkelig Hjelmeland. Nå sitter jeg på min egen stol. Den er hvit. Og for deg som følger med på Ryfylke Puls, i hver sending så trenger jeg sanne ord på hvit stol. Nå skal vi høre hva hjelmlendingen sier om seg selv. Ja, du må ha hjelmen å holde deg i. Jeg må ha det. Ja, ja, for dette, da ser de at jeg er ute på sykkeltur. Kan dere skrive Hjelmeland på den tavla der? Ja. Da blir det sånn. Kan du med dine ord si, hvordan er det å bo i Hjelmeland? Det er et perfekt sted. Det er veldig fint å bo her. Ja, den er jo naturskjønn først og fremst. Vill? Ok. Og tut, tut. Og det kan bety både svenskt og norsk. Fin øy og gode epler. Snille folk. Kula. Er du kula? Ja, selvfølgelig. Nå står jeg ut forbi hovedbygget til lokalbanken Hjelmeland Sparebank. Her inne begynner de å få litt høye tanker om seg selv. Eller hva er egentlig Ryfylke Finanspark? Vet du hva? Det må vi finne ut av. Hei, Susanna! Hei, Tor Øyvind! Du, nå er jeg litt nysgjerrig. Ja. Ryfylke Finanspark, det høres svært ut. Hva er det for noe? Ja, vår bank er jo den eneste lokalbanken som er igjen i Ryfylke. Og i sentrum av Ryfylke til og med. Ja, så Hjelmeland er sentrum. Det ja, det mener jeg med. Og her har vi en kompetanse innen bank og finans som står sterkt. Mm. Over tid så har vi sett at det å drive bank har blitt mye annerledes. Mange banker velger jo å slå seg sammen. Og vi ser at veldig mye blir sentralisert av de tjenester som vi har i hverdagen. Så nå skal dere sentralisere til Hjelmeland, er det det? Ja, det er tanken. Oi, hvordan ser en det? Vi mener at vi har det å drive bank i dag, det handler både om kostnadsdrivere og det å ha en stabilitet i arbeidsstokken. Og der mener vi at vi har noen varige for konkurransefortrinn her på Hjelmeland. Mm-hmm. Men Ryfylke Finanspark, er det, altså, hvor store kan den bli da? Skal den trekke til seg andre som holder på med finans? Eller hva? Det er meningen. Ja. Og målet er uttalt også i kommunestyret på Hjelmeland at vi ønsker å ha 65 ansatte innen 5 år. Du, det er 3 ganger så mange som dere har i dag. Ja, stemmer det. Det er mer enn det. Så i stedet for å nå plassere noe på Aker Brygge eller Wall Street eller hvor det er, så blir det altså Hjelmeland som blir sentrum nå? Ja, for jeg mener at vi kan vårt område mye bedre enn en bank på Aker Brygge. Hvis en landbrukskunde kommer til oss, så kjenner vi den bedre enn en bankfilial på Aker Brygge. De tør å bruke store ord på Hjelmeland i Ryfylke,
Og nå skal vi til en som har gjort det veldig bra. Han er blitt verdensmester. Sånn, vet du. Sjekk dette. Ja, den er fin, den. Du må ha det jo også, Dan Olav. Ja, jeg håper det. Vi er klar over at den første flasken dere så, det er verdensmesteren, sideren. Men det er klart, vi er på jobb, så vi får ta en skål med eplemost i dag. Eplemost! Hjelmen eplemost! Og der ligger hjelmen. Sant? Stemmer det. Ja. Men det er ikke derfor det heter hjelmen, da. Først og fremst. Det er på grunn av at tidligere her nede i bakkene, så var der, eller på garen, så var det en fra avholdslosj som opererte her. Det var drømme tilbake på 30-40-tallet, mener jeg. Og den heter hjelmen, den avholdslosjen. Så da har jeg hatt litt respekt for det, og så kalt mitt alkoholfritt produkt for hjelmen. Ja, hjelmen. Og her står det altså om fråhalslosjen der. Men nå har du suddlet det til. Ja, nå er det jo alkoholproduksjon på garen her, så jeg vet ikke hva forfredrene mine ville sagt om det, men jeg tror de ville vært stolte også, altså, for det er nytt, og det er nytt satsingområde, og det viser seg at det er inn i tida. Ja. Det. Dette her er Dan Olav Sæbø, og du har vært fruktdyrker i halvannet år, kan jeg si sånn? Det stemmer det. Og på første forsøk i fjor så ble du verdensmester med denne sølvsider, altså verdensmester i sider. Hvordan i hogeren fikk du det til? Nei, jeg har nok vært heldig med kombinasjonen av epler og gjertyper. Ja. Og så er det sånn, det er jo flaks da at jeg ble påmeldt i det hele tatt, for det var han Bernt Butcher Johansen i Hanen som meldte meg på. De har sånn satsingsområde på sider. Ja. Så jeg sendte inn 7 flasker og skulle i grunn reise bort og være med på eller reise bort og se og lære. Da, hvor dette var? Det var i Frankfurt. I Frankfurt. Cider World Award 2020. Ja. Som en studietur, da, jeg hadde jo ikke en sjanse om jeg skulle vinne. Jeg bare var sendt inn for løy, det var mitt første produkt. Men det ble avlyst på grunn av korona, og det ble avholdt, og avstemningen ble avholdt på nettet. Og den 10. juli 2020, da satt jeg i sofaen her med mor og far, og helt på å gå i bakken når vi fikk den beskjeden. Dan Olav, hvis du kommer her til meg og ser ut over frukttrærne dine og Hjelmeland og alt det der. Hva skjedde da du ble verdensmester? Nei, da tok det jo litt av her da. Det var jo på sommeren. Jeg hadde solgt sider 3-4 måneder, men det var usolgt. Det hadde ikke folk fått med seg når jeg vant, så da rekte jeg opp med folk her på sommeren. Så jeg måtte jo bare beklage at her var det usolgt. Men folk tok opp bestillinger og sto klare da når jeg hadde nye leveranser i en ny produksjon klar i januar, og da stod det kø her helt ned til hovedveien opp til garen. Ja, fra morgenen av? Fra morgenen av, ja. Så det var helt, det var en av de beste salgsdagene mine den der januardagen i fjor, eller år. Men du er et par 30 år, ja. Tømrer, bodde i Stavanger? Jeg bodde i Stavanger i 2005. Ja. Da lurer jeg på hva i all verden fikk de til å flytte hjem til Himegården og satse på frukt, sider og eplemost? Det var ikke noe som lå i tankene før for 4-5 år siden. Det var da jeg begynte å tenke i det banen her. Det har alltid vært frukt på garen. Noen måtte overta den. Jeg har 2 eldre søster, de ville ikke ha den. Jeg ville da ha den. Jeg begynte å spore meg inn på det. Og så har jeg alltid hatt litt lidenskap for produksjon av øl og sider. Prøvde å sette meg inn i det, måtte få ned det som de hadde fått til i Hardanger og fått det her, så ble jeg den første siderprodusenten i distriktet. Dere hører at det er engasjement, ikke sant? Men vi må jo inn i lokalet. Du er ikke ferdig engang. Nei, det er litt kaos her inne, men vi fikk det akkurat klart, så noenlunde til produksjonen i år. Så hva blir liksom produksjonslinjen her nå da? Nei, her vil det lines opp med svære ståltanker, så du får lødd sider i høyden her. Sider i høyden høres ikke bra ut. Så den skal lines opp der, og så vil det presse på midten her. Ja. Og så vil det da teppelinja. Nå er det en litt mindre teppelinja der, for jeg må bygge meg opp litt etter kart. Så der skal det da en hel automatisk teppelinja på sikt. Men Dan Olav, hele dette lokalet her, du har bygd det selv, du er tømrer, du har fått en kanonstart! Ja. Mest på flaks. Hva er målsetningen? Målsetningen er å få Arpaleri sideri til å bli et merkevare. Ja. Og jeg føler meg på god vei til det. Hjelmeland og frukt, hvorfor er det blitt sånn? Nei, det har alltid vært frukt her i Ryfylke, har jo det. Ja. Men det har alltid vært veldig bra samarbeid. Og nå tilbake i 2016 var det vel, så ble det nysatsing da, for å bygge fruktnæringen i Norge. Ja. Nei, i Hjelmeland. Ja. Og nå har du tatt helt av. Nå er det jo mange som ikke har drevet med frukt, så er noen av de største fruktgarene her i distriktet. Så det er fantastisk, og samarbeidet er veldig bra. Ja.
Og med sånne entusiaster som deg, så må jo dette her gå bra, men har du noen gang vært på Nevrolls-Nuten? Nei, det må du forklare hvor jeg er. 1034 meter over havet. Bente Årtun, hun har sendt inn bilde på Instagram. Altså, hashtag rysikepuls. Det må du lære deg. Hashtag rysikepuls. Du kan ta bilder av eplemosten din og sider og så videre. Dele med. Og Bente Årtun, hun har vunnet Instagram-konkurransen denne gangen. Og hun, nå må du holde opp her. En fin t-skjorte du har på Elegancer på Apals sideri, men Ryfykepuls, enten så blir han kvite, eller så blir han svarte etter hva du vil ha, Bente. Og husk å sende inn dere også på del på hashtag Ryfykepuls. Ryfykepuls. Hva er det neste du vinner? Nei, det vil vise seg. Jeg kommer nok til å melde meg på noen konkurrenser i nærmeste fremtid. Ja. Så. Jeg gleder meg til når du får Ryfyke-logoen. Du vet den her flotte her? Den, på alle flaskene dine. Ja, det blir tøft. For ja. Da kan du blant annet vinne merkevareprisen Ryfylke. Ja, og det for den er det noen som nettopp har vunnet. Og nå skal vi møte deg som er flink og bruker Ryfylke-logoen i sin bedrift. Det er stas å gi prisen til en bedrift som har vist vilje og mot i Ryfylke over så mange år. Helge Kjøsbåd satser, fornyer seg og er opptatt hvor en kommer fra og hvor en holder til, nemlig Ryfylke. Ståle Alsene, den hadde du ikke reknet med? Nei, den så jeg ikke komme. Jeg ble veldig overrasket nå. Ja, men en er jo så forankret i Ryfylke at det er ikke så stor overraskelse, er det det? Nei, hvis du sier det sånn, men ja, vi er forankret i Ryfylke, men det ligger jo litt i blodet vårt. Det får jeg si. Men nå er jo denne merkevareprisen, det er både fordi en bruker logoen tydelig i sin merksføring, og så er en da stolte ryfylkinger. Hvorfor er det så viktig å snakke om Ryfylke? Ja, altså, vi mener jo at Ryfylkeregionen har så mye fint å by på. Og nå ser vi jo med dem fra fjorden, og da mener vi at Ryfylke er unikt sett fra fjorden, altså. Og pluss at det, når vi frakter folk rundt på sjøveien, så er det ikke bare turen, men også målet som er viktig. Og rundt i Ryfylke så har vi så mange destinasjoner, så mange som tilbyr enten det er opplevelser eller andre ting, som gjør at det er bare en glede å frakte folk rundt til dette. Jeg hører du er fortsatt litt shaky, for da ble du overrasket, men du smiler stolt. Hvor stolt er du? Jeg er kjempestolt. Jeg er jo det. Vi jobber jo for å, hva skal jeg si, tilby, eller at folk skal oppleve noe litt mer enn de forventer, hele veien. Det er jo det som er målet, at de sitter igjen med en veldig god følelse når de går i land. Og det opplevde de med altså Hylsfjordturene, som var helt nytt dette året. Om dere snuser på Saudafjorden nå? Vi får se. Jeg vil ikke love noe, faktisk. For det vi ser, det er at... Vi er litt usikre. Vet du hva? Han har lyst til å love. Ja. Fordi at hvor tror du neste Ryfylkepuls er ifra? Sauda. Ja. Det er nemlig sånn, for at nå er vi ferdige fra Hjelmeland i dag, og da skal vi kjøre seg til Sauda i desember. Og Sauda, det er et eldorado av opplevelser, næringsliv og folk. Så da snakkes vi igjen i desember. Og husk å dele bilder på hashtag Ryfylkepuls. Snakkes i desember. Ryfylkepuls ble presentert i samarbeid med Ryfylkefondet og Rogaland fylkeskommune.